God morgen. Klokken er nå, ja, klokken er 4:30. Og jeg skal ut og reise. Jeg skal til Bahamas og Miami. Så tenker jeg egentlig at vi bare gjør oss klare, og så stikker vi til flyplassen. Jeg har min klikk, jeg har mine main hoes. Har min dough, jeg har mitt show. Jeg tenker bare med blow. Litt shady, mixa med Sammy. Glider som booming. Inn med bass, gå ut med bad bitch. Fuck, vi går all in. Fra dop, dop, da, dop, dop, da. Over da. Dope homies, da, dope girls. Fra dop, parties. Jeg skal til. Nei, vi tar noen fine bilder da. Takk. God reise. Vi har ikke rukket å spise noe, så da har vi fikset oss frokost. En deilig croissant. Og så kaffe. Så da skal vi nyte deilig frokost før vi setter oss på flyet. Det er litt sånn trist å reise fra Oslo nå, ass. Men samtidig så blir det fint da. Komme til palmer og strand, liksom. Det har ikke på huk. Det er mandag, fuck it, jeg sipper på noe. Korona, føler meg addiktig, det. Alle rundt meg, de har meningen. Føler meg forpliktet, fuck you. Helt ærlig, do you. Er på en ny ting, finner meg i studio. Jeg ser på himmelen blå, lurer på hvor jeg skal gå. Jeg vet hva faen, men jeg vet det er det jeg må. Så baby, let's go. Aldri føler meg så lov. Samtidig så hei. Føler meg litt ensom. Med så mange rundt meg. Med så mange rundt meg. For livet det går opp. For livet det går ned. For livet det går opp. For livet det går ned. Jeg blod på mitt kassen. København. Da er vi landet. Det er 45 minutter til flyet vårt går til Miami. Så jeg tror vi må raske på litt. Jeg aner ikke hvor langt det er å gå. Men satser på at vi rekker det. Bare seger til. Men det er kø her. Så det er så litt vanskelig å komme forbi hele gjengen her. Da har de allerede begynt å båle flighten. Så jeg har... Og jeg må gå i 5 minutter. Jeg rakk det. Det er heldigvis kø her. Så det gikk fint. Da er vi på vei til Miami. Hei. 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 Tine, fikk seg sin... Hva er det for å se? Hæ? Langt bak. Langt bak. Da har vi kommet oss inn i flyet. Litt mellomlanding i København, vi rakk det. Og så har jeg vært så heldig å få to seter, så jeg har dobbelt med plass. Dobbelt så behagelig. Så da skal jeg egentlig bare nyte turen over Atlanta. Og så ses vi i Miami. Og vi har landet i Miami. Nå skal jeg ta oss og vente her i cirka, jeg tror det er 6 timer måtte. Så jeg skal vente til flyet videre til Bahamas, som går 8:30 lokaltid. Så det er ganske mange timer som jeg må vente, men da kan vi bare chille og jobbe litt og sånt. Så det er bra. Så, men snart skal jeg gjennom customs, og da er det klart å filme. Så jeg tror jeg skal bare legge ned kameraet, og så ses vi litt senere. Da har jeg ventet i 5 timer, og nå så gikk vi rett gjennom sikkerhetskontrollen, så setter vi kursen mot Bahamas.
Da har vi kommet ut av flyplassen. Vi landet på Nassau, en av på Bahamas. Nå har vi noen timer som vi skal slå ihjel. Vi tar neste fly 06:40. Så da vi innom bensinstasjonen for å kjøpe litt mat. Det må til. Ingenting annet åpent nå. Så da vi fått en privat sjåfør. Så de tørte ikke la oss gå 400 meter, men det hyggelig da. Så det Leisure Tours. Vi ser oss. Det good? Yep. Det good? Very good. Yeah. Da klokka 5. Vi har ventet i hvor mange timer? Det har blitt en del. Vært våken nesten hele natta. Nå har vi sjekket inn. Da vi klare for å komme til Eleuthera, eller hvordan øya heter. Så da det siste flighten av det blir da 4 flighter på halvannet døgn. Det ganske greit. Da har vi fått oss litt kaffe. Og vi på vei til å gå ombord i flyet. Så da blir det siste flighten. Fjerde og siste flight. Før vi på Bahamas, på den øya vi skal på. Vi skal på et lite propellfly til den øya vi skal på. Nå tror jeg det dugger noe jævlig. Velkommen til flyet. Ja, duggproblemer altså. Sånn er på Bahamas, varmt og fuktig. Jeg må drive og tørke noen linsa for fuktig hele tiden, men bare Bahamas here, ready to take off. Hva tar denne ferien her også av, for å si sånn? Keep it to you on the chamber. Vi landet på Bahamas, på den øya vi skal på. Det en knøttliten flyplass. Men det gøy da. Det sånn det skal være. Altså, jeg vet ikke om du skal sammenligne med en gang, men det så lite. Det ett knøttlite bygg. Og når vi gikk ut av flyet nå, så gikk vi egentlig bare ut på parkeringsplassen. Det var det. Men det er litt charm da. Jeg tenker at vi avslutter denne vloggen her, og så får dere følge med neste på resten av reisen på Bahamas.